Nåde være med dere og fred fra Gud vår Far og Herren Jesus Kristus. Vel møtt til påskemorgens og påskedags festgudstjeneste. Han er virkelig oppstanden. Jesus er oppstått. Og du og jeg kan få lov å synge lovsang. Påskemorgen slukker sorgen til evig tid. Vi skal få lov til i dag å lytte til påskens evangelium, slik Matteus forteller det i Matteus 28, vers 1-10. Da sabbaten var over, og det begynte å lysne den første dagen i uken, kom Maria Magdalena og den andre Maria for å se til graven. Med ett ble det et kraftig jordskjelv, for en Herrens engel steg ned fra himmelen, gikk frem og rullet steinen til side og satte seg på den. Han var som et lyn å se til, og drakten var hvit som snø. Vaktene skalv av redsel da de så ham, og de ble liggende som døde. Men engelen tok til ordet og sa til kvinnene, «Frykt ikke! Jeg vet at dere leter etter Jesus den korsfestede. Han er ikke her. Han er stått opp slik som han sa. Kom og se stedet hvor han lå. Skynd dere av sted og si til disiplene hans, han er stått opp fra de døde, og han går i forveien for dere til Galilea. Der skal dere få se ham. Nå har jeg sagt dere det.» Da skyndte de seg bort fra graven, redde, men jublende glade, og de løp for å fortelle det til disiplene. Og se, Jesus kom mot dem og sa, «Vær hilset!» De gikk frem og omfavnet føttene hans og tilbar ham. Jesus sa til dem, «Frykt ikke! Gå og si til mine brødre at de skal dra til Galilea. Der skal de se meg.» Slik lyder Herrens ord. Herre Jesus Kristus, vi tilber og takker deg denne påskedag, fordi du seiret over døden og synden og djevelen og kom til oss med liv og oppstandelse. Hjelp oss til å gripe oppstandelsens ord, så vi får lov å ta del i gleden og friheten og frelsen det innebærer. Velsign ditt ord for oss. Amen. De kom for sent, kvinnene, påskemorgen. Og de hadde gjort sine forberedelser, de hadde ordnet med alle sine salver. Nå skulle de ut og salve Jesu døde legeme. Men da de kom frem, så var han der ikke. Graven var tom. Og den sten som de var blitt så bekymret for å få bort, den var allerede fjernet. De kunne gå rett inn og konstatere, han er ikke her. Jesus var borte. De kom for sent. Ja, for de hadde ikke hørt det han sa. Han hadde sagt det til disiplene i tre omganger. Den tredje dag skal jeg stå opp. Kvinnene må helt sikkert ha møtt det ordet, men det hadde ikke klart å trenge igjennom hos dem, hverken hos dem eller disiplene. Jesus var død. Basta. Punktum var satt. Da var ikke mer. De kom for sent, for de hadde ikke skjønt det ord om oppstandelse han talte. Og vaktene, de kom til kort. De hadde ordnet seg så greit der ute, og tok det vel helst som en vits, og vokte en død mann, noe så tåpelig. Til alt overmål hadde de satt keiserens seil på stenen, og på den måten stengt graven her, skulle ingen hverken komme inn eller ut, den var lukket. Og det visste de jo, døde står ikke opp, sånn skjer ikke. Så dermed så kunne de slappe av i sin vakttjeneste, hygge seg der de satt. Og plutselig så opplevde de kom aldeles til kort. For her stod de overfor krefter som de ikke rådde med, og som de ikke hadde styring på. Det forunderlige er, at når du læser evangelieberetningene, alle fire, så fortæller de alle om oppstandelsen, men ingen af dem gengiver oppstandelsens øjeblik. Det undrer sig skildring. Jesus står op. Længe før graven er åben, så er han allerede ute og fri. Og Peter kommer med en forunderlig oplysning i sit første brevs tredje kapitel. Han siger, han stod op og gik bort og forkyndte for de som var i fangenskab, de som var i dødsriket. Men en gang han kommer der, så springer han dødsriket. Og så proklamerer han sin sejr. Og så er Jesus ikke længere bundet af tid og rum. Han er der, og han er synlig et øjeblik, og så er han borte. Men han er der fortsat. Det er bare det, at de ikke ser ham. Jesus er stået op, og vagtene kommer håbløst til kort. Ingenting tilsiger, at disse vagter er dårligere end andre vagter. Ingenting tilsiger, at de sover på vagt. Men de har ikke noget at stille op med over for den guddomsmagt, som er opstandelsens kraft. Hvad skulle de vel kunne stanse ham med? Og sæt i etterkant, så er det jo egentlig latterligt.
Tænk og tro, at man kan stænge Gud inde ved at sætte et sejl på en sten, eller ved at sætte vagter ved en grav. De har ikke skjønt nu. Men det er de ikke alene om. For her trodde nok alle kræfter, ikke bare de synlige, også de usynlige, at nu hadde de tatt ham. Dødsrikets kræfter, djævlen, nu har han ham. Nej, det har han slet ikke. Heller ikke de usynlige åndskræfter, som er vældige, og som herjer med denne verden, og sørger for, at synden den fører det store ordet, at krigen og ondskaben fører det store ordet. Så stærke disse kræfter er, overfor opstandelsens kraft påskemorgen, så må de også gi op, for her kommer de aldeles til kort. Jesus lever. De mødte ham ret etter, at de kom fra graven, kvinnene. Og så mødte han disciplene. Og så fortæller Paulus, at han mødte 500 på en gang. Jesus lever. Graven er tom. Han har sejret. Det er tilværelsens stærkeste magt, som har grebet ind. Den tilværelse, som talte en gang i tidenes morgen, og sagde, bliv lys, og det blev lys. Den kraft er det, som er virksom også påskemorgen. Nå slår Guds nyskaber kraft igennem. Rejser Jesus fra de døde og proklamerer på den måten, frelsen er vundet. Sejren tilhører Gud og lammet, og alle de, som tager sin tilflugt til ham, har del i den sejren. Påskemorgen kommer til dig med, og mig med et vidunderligt triumfbudskab. Jesus lever. Offret er virkelig godtaget og fuldbragt. Synden er borte. Djævlen har tabt. Og nu er frihedens time inde for enhver, som tager sin tilflugt til Jesus. Nu vandrer vi ud af syndens Egypt. Nu kan den farao, som hedder djævlen, ikke holde på os længere. Og være en kristen og være lukket ind i Kristi død og opstandelse. Apostlen forkynder det i Romerbrevet 6. kapitel. Ved der ikke, at vi som blev døbt til Kristus Jesus, vi blev døbt til hans død. Vi blev begravet med ham. Med denne dåb til døden, for at vi like som Kristus blev oprejst til et nyt liv, skal vandre i et helt nyt liv. Og være en kristen, og være lukket ind i påskemorgens glæde og påskemorgens triumf, og vite det, jeg hører ham til, som har magten. Så prøver fortsat alle vagtpostene at holde ham igen. Jeg får også i dag har mange travlt med at fortælle, dette er bare eventyr, det er bløf. Ingen står op fra de døde. Videnskaben kommer og vifter med dette, vi har ingen andre tilsvarende tilfælde, altså kan det ikke være sandt, for det er bare sandt, det som kan bekræftes om igen og om igen, det må ske på nyt og på nyt. Jamen dette sker en gang, for Kristus han står bare op den ene gangen, og dermed har han sejret. Og så skal vi få lov til fra evangeliets side at sige til alle dem, som nu prøver at holde Kristus i graven og sige, der er ikke sket nogen opstandelse, det er at tage fejl. Og de er så overbevist om, at de har ret. Men hver den, som har mødt den opstandende, ved, det stemmer ikke. Det de siger, som fortæller os, at slikt sker ikke. Så har videnskaben vanskelig for at acceptere det, og vil ikke bøje sig for det. Men heldigvis, vi er ikke afhængige af den, når det gælder denne sandheden. Jesus lever, og enten videnskaben vil erkende det eller ej, han har sejret. Enten vantroen vil erkende det eller ej, han har sejret. Enten djævlen vil det få lov at lyde eller ej, han prøver at fornægte det så godt han kan. Jesus har sejret, og han er på nederlagets vej. Allerede fortæller Johannes åbenbaring 12, er han kastet ud af himlen i kraft af Kristi død og opstandelse. Og mens han nu herjer i verden, så er det bare tidsspørgsmål, før han skal bindes i afgrunden og kastes i sjøen, som brænder med ild og svovel, slik det skildres i Johannes åbenbaring kapitel 20. Djævlen har tabt. Og du og jeg skal få lov at vite, i Kristus er både vores skyldbrev slettet ud, er vi løst ud fra de magter, som bandt os. Vagten kom til kort på påskemorgen, og frem til Kristus kommer igen. Altid kommer vagtene til kort, for Jesus lever. Så gælder det desværre også. Disciplene har fortsat en tendens til at komme for sent. Når du ser dig rundt omkring i kirken, og når du ser indover i dit eget hjerte, er det ikke mærkeligt, hvor let vantroen den griber os, hvor let vi fanges i bekymringerne, og tænker, at dette går helt elendigt. Kirken taber terræn. Evangeliet taber terræn. Hvordan skal det gå med evangeliet i verden? Ser det ikke ud, som om det går fejl vej?
Og så har vi så lett for å bekymre oss og tenke, vi må finne på noe. Og så skal vi til å hjelpe Gud litt med å rette opp situasjonen. Og så prøver vi på den ene og den andre måten å møte tiden for å ta igjen med disse krefter som synes å kjøre evangeliet i grøften og kjøre Jesu oppstandelse ut av synsvidde. Denne påskemorgen skal du få lov å stanse opp. La alle dine tanker om alt det vi må gjøre for å snu situasjonen ligge. Og så skal du få lov å feste blikket på ham som går triumferende ut av graven og vite. Han har makten. Han sier det selv i siste vers i Matteus evangeliet, et av de siste versene. Meg er gitt all makt i himmel og på jord. Påskemorgen ordnet Gud saken. Han var ikke avhengig av disipler som kom for sent. Han var mektig til å reise Kristus i sitt øyeblikk, i sin time. Gud er mektig til det. Denne påskedagen så er vi inne i markeringen av et 250-årsjubileum for Hans Nielsen Hauges fødsel og en 225-års feiring av hans store åndsopplevelse. Hva skjedde? Gud grep inn. Gud er den samme i dag. Oppstandelsens kraft er i virksomhet i vår verden, og det betyr, i stedet for å bekymre deg for hvordan det skal gå, så skal du få lov å feste blikket på den oppstanden og vite, han er mektig til å fullføre det han har satt i gang. Han er mektig til også i dag å kalle mennesker til frelse, omvendelse og nyskape. Han er mektig til å reise opp vitner som kan gå og fortelle, vi har møtt ham, han lever. Derfor, i stedet for å bekymre deg for kirkens fremtid, og bekymre deg for hvordan det skal gå med dem du ber for. Bekymre deg for hvordan det skal gå med evangeliets gang i verden. Legg det over på ham som har vist at han har makten. Du og jeg, vi har en tendens til å komme for sent med alle våre planer, med alle våre velmente innsatsområder, der vi skal sørge for å rette opp det som tilsynelatende er gått feil. Gud er ikke avhengig av deg og meg. Han er suveren i sin makt. Han bruker små mennesker. Han gjør det på sin måte i sin time. Og derfor, i stedet for å bekymre deg, overlat deg til den oppstandende. Si det til ham, Herre, du ser situasjonen. Kom til frelse og fornyelse. Og så gjør vi som den gamle salmisten i salme 62. Alene i håp til Gud er min sjel stille. Fra ham kommer min frelse. Påskemorgen setter forsinkede disipler i frihet. Det gjør ingenting om du kom for sent. Graven er tom, han lever. Og i dag også, han er den levende som fører sitt rike frem. På tross av alle vakter, på tross av alle keiserstempler, på tross av alt det som behindrer hans rike. Gamle Martin Luther sier det i sin forklaring til den andre bønn i Fader vår. Komme ditt rike. Guds rike kommer vel uten vår bønn, men vi ber at det må komme også til oss. Det er det beste du kan gjøre denne påskemorgen. Gled deg over Kristi seier og be om at hans rike fortsatt må komme og at han må føre det frem. Han gjør det. Han er mektig til det. Jesus lever. Alt er mulig. Og der skal du og jeg med glede få lov å tenke på det som ligger foran. En dag skal vi oppstå sammen med ham og vandre med ham inn til den store gleden. Og mens vi venter på det, så er Gud i uavbrutt arbeid med å føre sitt rike videre. Og du og jeg skal få lov å være små medarbeidere som gjennom foldede hender er med til å føre Guds rike frem. La oss be. Herre, hjelp oss til å være tro i bønnetjenesten. Og takk, Herre, at du så er den som har makten og den som fører ditt rike frem. Herre, gjør det også hos oss, også nå. La ditt rike komme overalt. Denne påskemorgen ber vi deg, la nye mennesker møte ikke bare den tomme grav, men den levende Kristus. Amen. Og vi vil fortsette med å be sammen. Himmelske Far, vi takker deg og priser ditt hellige navn, for du er god og din miskunnhet varer til evig tid. Vi ber for din kirke på jorden, fyld den med din ånd og bevar den ved ordet og sakramentene. Velsign vår menighet. Vi ber deg for de som har styreansvar i menigheten og for våre ansatte arbeidere. Vi ber om velsignelse over arbeidet blant barna, de unge, de voksne og de eldre. Vi ber deg for våre konfirmanter. Led dem på din vei. Vi ber deg for Bibelskolen, den studenter og personale. Og vi ber deg, Herre,
Vil du snart la pandemien være slutt, slik at vi kan få lov å samles til gudstjeneste igjen, både eldre og yngre? Vi ber for vårt land og folk. Velsign vår konge og hans hus. Gi visdom til alle som styrer, og gi dem mot til å handle rett. Vern ekteskap og hjem, velsign barnehager og skoler, og la det være gode steder for barna å vokse opp. Vær nær hos alle ensomme. Gi syke og de som sørger lindring og trøst. Hjelp dem som er i åndelig mørke. Trøst dem som er fylt av uro og angst, og vær nær hos dem som kjemper med døden. Gi oss evne til å hjelpe der livet er truet, og vilje til å verne om menneskets verd fra livets begynnelse til livets slutt. Herre, vi ber deg for Nordmisjon og Nordmisjons ansatte. Velsign arbeidet i Norge og i våre samarbeidskirker. Gi du vekst og godt lederskap. Vi ber for ditt eiendomsfolk Israel. La evangeliets lys gå opp blant dem så de ser deg som sin Messias. Vi ber for alle som er ofre for krig og undertrykkelse. Se til verdens flyktninger, til alle som lider urett. Vi ber deg for de som forfølges fordi de tror på ditt navn. Herre, vær nær dem. Vi takker deg for oppstandelsens triumf, og vi takker deg fordi ditt rike er i vekst. Herre, før det frem til evig seier, og kom snart og gjør alle ting nye. Vi ber i Jesu Kristi navn. Vår Far i himmelen, la navnet ditt helliges, la riket ditt komme, la viljen din skje på jorden slik som i himmelen. Gi oss i dag vårt daglige brød, og tilgi oss vår skyld, slik også vi tilgir våre skyldnere. Og la oss ikke komme i fristelse, men frels oss fra det onde. For riket er ditt, og makten og æren i evighet. Amen. Ta imot Herrens velsignelse. Herren velsigne deg og bevare deg. Herren la sitt ansikt lyse over deg og være deg nådig. Herren løfte sitt åsyn på deg og gi deg fred. Amen. Velsignet påske i Jesu Kristi navn. La oppstandelsens glede få lov å følge deg også gjennom dagen.